Quirini, Jus, han ikke død. Han i tankene, ikke bare hos oss i Forrøst, men mange andre. Vi vet at Leif Bellilligård tidligere i høst har gitt ut i bok, og Helge Vold ved Tromsø Museum har skrevet en sånn reisebeskrivelse i Lofotboka, og han på tur med bok til neste år. I de her dagene så legges det ut for salg en ny bok om den fantastiske historien fra 1432. Og akkurat nå så har vi forfatteren Frid Ingulstad på tråden. Og Frid, hva er det som får en person i Oslo til å fatte interesse til å skrive om denne eldgamle historien? Ja, det var egentlig helt spesielt da. Det var veidirektør Eskil Jensen som var på offisielt besøk på Røst i mai 88, tror jeg det var. Ja. Og et par måneder etter så var det Nordisk Veikongress i København, hvor jeg var med min mann som jobber i Veidirektoratet. Og da visste Eskil Jensen at jeg skrev romaner, og han fortalte meg, han var veldig fascinert av både Røst og historien om Pietro Quirinius. Og han fortalte meg denne historien med tanke på at jeg kanskje kunne bruke den i en roman. Og min første tanke var at nei, dette her var alt for vanskelig. Jeg hadde aldri vært nord for Trondheim. Dessuten så var jo dette en historie helt tilbake i 1431. Og jeg tenkte at nei, å tenke seg hvordan folk levde, hvordan husene så ut, hvordan de kledde seg, hvordan, ja, i det hele tatt deres livsstil var så langt tilbake. Jeg syntes dette her var alt for vanskelig, og tenkte at det der klarer jeg aldri. Da jeg kom hjem fra København, så sendte Eskil Jensen meg boken Øyfolket, som han hadde fått av kommunen på Røst, tror jeg. Og jeg så der at Pietro Quirinius, han hadde jo skrevet en beretning om hele om sine opplevelser. Og jeg ble veldig fascinert og leste hele boken ut og tenkte at jo, her hadde jeg virkelig stoff til en roman. Og jeg begynte å skrive og ble mer og mer oppglødd, og gikk på Deichman og lånte bøker, og jeg lånte boken om, hvor jeg fikk lese hele Quirinius i beretning. Og jeg syntes dette her var forferdelig spennende. Og jeg var, da september kom, så var jeg kommet omtrent til tredje kapittel i boken, og vi hadde en sånn Indian Summer i Oslo. Og jeg satt da, det var varmt og stille, og jeg satt og skulle prøve å forestille meg storm over Røsthavet og Vestfjorden. Og så tenkte jeg at nei, dette her måtte jeg oppleve selv. Og så dagen etter bestilte jeg billett på toget og tok toget da til Bodø. Og det hadde vært en sånn praktfull sommer oppe i Lofoten, som da plutselig hadde slått om akkurat den dagen jeg kom. Og jeg fikk liten storm over Vestfjorden og Røsthavet, og fikk oppleve litt av det som jeg tror disse venetianerne hadde opplevd den gangen. Og dette var en fantastisk opplevelse. Ja, du var på Røst her, og du samlet vel en del opplysninger om kring den historiske hendelsen. Du tar utgangspunkt i historien, i sann historie som er 457 år gammel, og du har skrevet en roman. Hvor langt følger du historien? Jeg fikk høre at Kåre Fasting hadde skrevet en bok som het Skip uten ror. Og den boken fikk jeg ikke selv tak i, men jeg oppfattet det slik at han vesentlig hadde fulgt venetianerne fra Venezia og frem til Røst, og sluttet boken ganske fort etter det. Og jeg fant ut at skulle jeg komme med noe nytt, så måtte jeg jo da dikte opp videre. Jeg måtte prøve å leve meg inn i hvordan disse venetianske adelsmennene og sjøfolkene hadde det på Røst, og hvordan deres ferd gikk videre. Og derfor bestemte jeg meg for, jeg er egentlig imot å skrive om folk som har levd. Jeg synes på en måte at det ikke er riktig da å dikte opp om folk som har levd, så jeg fant ut at jeg ville la en oppdiktet nevø av Pietro Quirinius være hovedpersonen.
Du har jo omtalt røstværingene på et ærebødig vis, og også italienerne har du omtalt respektfullt i boka di. Pare, Carlo og Signe, det er jo en interessant kjærlighetshistorie som er fylt av både dramatikk og spenning. Har det der noen rot i historien, eller er det dekning? Nei, dette er fri fantasi. Da jeg kom til Røst, så fikk jeg vite at Charles Johansen, han ville kunne fortelle meg det meste om denne historien. Og jeg gikk da og banket på døren hos Charles og Aslav Johansen, og de tok veldig gjestfritt imot meg. Og jeg sa da til Charles Johansen at, ja, jeg vet ikke hva dere vil si om jeg begynner å dikte opp kanskje noen etterkommere. Og så smilte han lunt og sa at bare dikt så mye du vil. Vi går jo og har snakker litt om det kanskje er noen mørkhårete personer på Røst fremdeles som kanskje er etterkommere etter venetianerne. Og så tenkte jeg at her kunne jeg lave en liten vri på det da, og la en av pikene bli med. Du kan jo tenke deg med disse 11 som overlevde. Det var jo unge mennesker, og de bodde i 3 måneder på Røst, og det er klart at det var jo veldig naturlig at de måtte kunne forelske seg i en eller annen. Og nå vet jeg ikke om det finnes noe grunnlag for at noen piker fra Røst kunne bli med videre sydover, men jeg synes jo egentlig tanken var fascinerende, og jeg synes det er forferdelig morsomt å tenke på at kanskje det kunne vært noen etterkommere etter røstværinger nede i Venezia i dag, i Venezia i dag. Så dette er fri fantasi, kan du si. Ja, kanskje noen italienere på Røst akkurat i det her øyeblikket så sitter redaksjonen og kikker på hverandre, og det er flere mørke. Så kanskje... Ja, da må jeg fortelle en morsom episode jeg hadde her rett før jul. Denne romanen går jo nå som føljetong i hjemmet. Og jeg fikk plutselig en dag en telefonoppringning fra en dame i Oslo. Og hun var så begeistret, hun hadde begynt å lese romanen. Og måtte ringe meg opp med en gang. Og så sier hun, hvor har du fått tak i dette stoffet? Fordi jeg er etterkommer etter venetianerne. Akkurat i øyeblikket husker jeg ikke navnet hennes. Hun hadde da, hennes familie, de hadde flyttet til Helgoland, og hun hadde hele sitt liv fått vite av sine foreldre og besteforeldre at hun var etterkommere etter disse venetianerne. Og hun visste ikke at det var at Pietro Quirinus hadde skrevet denne beretningen, og hun lurte på hvor i all verden jeg hadde fått dette stoffet fra, og synes det var fantastisk morsomt. Og sånt er jo gøy. Ja, visst er det. Du har jo beskrevet pinslene og gledene og sorgene som både røstværingene og italienerne har hatt, og du må jo ha levd det sterkt inn i denne historien. Jeg levde meg veldig sterkt inn i det. Jeg har vært radiotelegrafist, og jeg har vært flyvertinne og sett det meste av verden da jeg var yngre. Men jeg tror det er få ting som har gjort sånt inntrykk på meg som denne turen til Røst. Først jeg hadde en liten storm over Vestfjorden og Røsthavet, og jeg opplevde Røst da i slutten av september, hvor de begynnende høststormene feide over øya. Og jeg opplevde et miljø så ganske annerledes enn det jeg er vant til. Jeg opplevde mennesker som enda har tid, som var medmennesker, som viste varme og gjestfrihet og hjertevarme, som gjorde et veldig sterkt inntrykk på meg. Jeg satt på toget hjem fra Bodø og tenkte at, du verden, har jeg vokst opp i feil landsdel? Det har virkelig gjort så sterkt inntrykk på meg at jeg bare ønsker å få lov å komme tilbake. Ja, men du har 3 muligheter per dag til å komme tilbake. Hjertelig velkommen. Ja, takk skal du ha for det. Jeg satt jo på toget og leste boken av Fugli, Dr. Fugli. Og jeg må innrømme at før jeg dro med mosken over Vestfjorden, så gruet jeg meg forferdelig, for da hadde jeg lest om alle disse forferdelige stormene. Og det var jo ganske barskt da. Men alt det som jeg da hadde lest i forskjellige bøker, så skjønte jeg jo at det var veldig mye jeg enda ikke vet, og mye jeg har igjen å lære. Og mennesker som
som lever på en måte som vi i en storby som Oslo har veldig mye å lære av. Tenk på her i Oslo, så går vi er på nikk med naboen, og vi vet nesten ikke noen ting om hverandre. Det er, og da ser jeg den hjertevarme, jeg mener, jeg ble tatt imot med åpne varme arme, og jeg, det var ingen ringeklokker, det var, jeg kunne bare banke på en dør, og jeg ble velkommen inn. Det ga meg, det var, ga veldig ettertanke, og jeg har jo fått venner på Røst etter den dagen, og ja, jeg var, ble veldig begeistret. Jeg ønsker så veldig at denne boken kan være med på å formidle videre disse inntrykkene jeg har hatt, disse følelsene jeg har fått for Røst. Jeg ønsker veldig at dette kan virke positivt for øya, da. Ja, det er jo god Røst-reklame det du har gjort i boka, og jeg får akkurat inn en melding på øret her om at Månedøgn har begynt å gå i et svensk ukeblad. Ja, den ble straks innkjøpt av både svensk og dansk hjemme. De var veldig begeistret for romanen. Og det er klart, jeg har vært litt nervøs for at dere røstværinger skulle kanskje reagere på, her kommer det en Oslo-dame og er en dag på Røst, og tror hun liksom skal kunne skrive om noe hun ikke har kjennskap til i det hele tatt. Jeg har vært veldig redd for at dere skulle synes jeg lot fantasien løpe litt for livlig. Og jeg har tenkt på, for eksempel, jeg var jo ganske freidig når jeg lot han Carlo klatre oppover på mosken. Jeg vet ikke engang om det er mulig å gjøre det i praksis. Men jeg håper at dere vil se på det som, som en ren roman, og se på dette som et eventyr som kanskje kan skape litt grann PR for Røst, håper jeg. Hva mener du med tittelen Månedøgn? Du, jeg strevde veldig med titlen. Jeg synes titlen har veldig mye å si når jeg selv skal kjøpe en bok. Og for det første så var det dette jeg satt og leste om dette med hva egentlig tidevann er for noen. Om dette med månens og solens virkning på havet, og dette at tidevannet følger månedøgnet. Det var første gang jeg kom bort i ordet. Og så begynte jeg å tenke på at dette er en sydlending som opplever dette at det er, dere ser vel egentlig måne hele døgnet, da er det helt mørkt, gjør det ikke det? Perioder av året, så ja. Er det jo lite lyst i alle fall. Ja, og at dette var noe som måtte gjøre et veldig sterkt inntrykk på sydlendinger. Å se det nesten mørkt døgnet rundt, og se månen mer enn de var vant til. Så synes jeg, egentlig så synes jeg ordet klang så fint da. Uten at det behøvde å ha så veldig mye symbolikk i det. Vi har romanliggende framfor oss, og den legges vel ut til salg i de her dagene? Jeg har for et par dager siden ringt Gyllendal for å høre hvordan det ligger an. Og da fikk jeg høre at den var sendt ut til bokhandlene, men det tar tid før den når alle bokhandlere i landet. Men at det vil skje nå i løpet av en 10 dager eller noe sånt, tror jeg. Så da kan de som ikke har lest hjemmet, men som ønsker å ha lest, de kan gå i bokhandelen og skaffe seg Månedøgn. Ja, jeg vil egentlig være glad for at flere leser den som bok, fordi jeg var jo litt skuffet over at mye ble kuttet ned i føljetongform da. Særlig i begynnelsen ble den kuttet ned veldig mye, og jeg var egentlig litt fornøyd med de første kapitlene, så jeg håper at mange skal lese den som bok. Ja, Frid Ingelstad, vi takker hjertelig for samtalen og for boka, og takk for at du vil være med så sent på en fredagskveld. Nei, jeg synes dette her var veldig morsomt, og jeg håper at ingen røstværinger vil reagere noe negativt på boken.